Så då och tack för att jag också får lov att vara med på denna rekken med ett väldigt bra tiltag på att försöka tränga ner i lite djupare material när det gäller den kristna tro och också vår katolska tradition. Jag ska som Kristin nämnde ta utgångspunkt i Lukas evangeliet och jag ska nog också hålla mig där stort sett hela tiden. Och det skyldes jo nettopp dette at Lukas i år C, som vi nå inne i, er prekentekster jevnt utover. Noen unntak, men i all hovedsak, i hvert fall nå i vår, så vil dere i stor grad møte Lukas evangeliet. Og særskilt møtte dere, de av dere som var på messe for, ikke nå på søndag, ja da også, men søndagen før, for cirka 10 dager siden, så startet prekenteksten med det som også jeg tenkte å starte med, nemlig åpningen av Lukas evangeliet, som er talende for den, det evangeliet vi skal jobbe med. Der heter det, mange har forsøkt å gi en fremstilling av det som er oppfylt blant oss, slik vi har fått det overlevert fra dem som helt fra først av var øyenvitner og tjenere for ordet. Nå har også jeg, og dette også Lukas, bestemt meg for å gå nøye igjennom alt fra begynnelsen av, og skrive det ned for deg i sammenheng, ærede Theophilus. Så du kan vite at det er pålitelig det du har fått opplæring i. Dette, disse korte versene, fire stykker i tallet, gir oss et innsteg inn mot hvorfor Lukas er blitt til, og tar oss inn i den verden som Lukas oppholder seg i. Vi vet strengt tatt pent lite om hvem denne Lukas er. Det er klart, hvis man scanner utover i det nye testamentet, så finner man en Lukas. Om det er han, er ikke sånn nødvendig for oss å tenke alt for mye på. De fleste tror ikke at det er han, og det skyldes ting som ikke jeg skal gå veldig mye inn på, men det skyldes litt forskjell i både stil og teologi og så videre. Men det er hvem han skriver til, som er det jeg har tenkt å ta utgangspunkt i. For her står det et navn, Theophilus. Og vi kunne jo også skanne fullt ut og prøve å finne ut hvem Theophilus er. Har heller ikke sånn veldig mye for seg. Det er mange som heter Theophilus. Og sånn sjangermessig, når man åpner en bok på denne måten, så er det gjerne en presentasjon til han som har gjort boken mulig, som har betalt for boken. Det kan det være her. Men det morsomste er hva Theophilus betyr. Theophilus. Guds venn. Og siden denne tid har de som leser Lukas evangeliet lest den som Guds venner. Boken som er skrevet til Guds venner for at de skal få bli med på en reise hvor man går nøye gjennom det som skjedde fra begynnelsen av og skriver det ned i sammenheng så du kan vite at det er pålitelig det du har fått opplæring i. Guds venn lytter til disse ordene og er klar til å ta imot. Og det er litt av sjangeren her, fordi Lukas evangeliet er i ganske liten grad skrevet for å overbevise leseren. I utgangspunktet så tar man som et inngangsverdi at leseren vet hva som har skjedd, men skal nå trenge dypere ned. Det ligner litt på katolske råger. Og så blir det som blir brettet ut gjort på en sånn måte at man får en større forståelse. Og det er åpningen på et evangelium som har samme forfatter som en annen bok i det Nye Testamentet, nemlig Apostlenes gjerninger. Og de to til sammen er jo trent nesten bortimot en fjerdedel av det Nye Testamentet, så her har dere forfatteren av det Nye Testamentet, folkens. Han er godt på høyde med Paulus når det gjelder størrelse. Og for å få et litt sånn innblikk i hvorfor skriver man et evangelium, så har jeg lyst til å ta dere med på besøke to gamle figurer i kirkens historie. Den ene heter Papias, og vi er i Hierapolis i Lille Asia, det er altså som cirka Tyrkia. Og Papias er kjent fra andre deler av tidlig kirkehistorie, men i denne sammenhengen så har han skrevet et lite avsnitt som forteller oss noe om hvordan var det å være kristen før det Nye Testamentet. For Papias skriver,
Men hvis noen tilfeldigvis kom, noen som hadde fulgt de eldre, det vil si egentlig disiplene, så spurte jeg om ord fra de eldste. Hva Andreas eller Peter hadde sagt, eller hva Philip eller Thomas eller Jakob eller Johannes eller Matteus, eller noen av de andre av Herrens disipler hadde sagt. Eller hva Ariston og den eldre Johannes, Herrens disipler, hadde å si. For jeg kunne ikke tro at ting fra bøker kunne hjelpe meg så meget som det som kom fra en levende og gjenlevende røst. Dere har det bare ikke deres. Og dette er utgangspunktet som vi må tenke oss inn i før det hele tatt Lukas evangeliet blir skrevet. For situasjonen er at det er ingen som i utgangspunktet finner på å skrive et evangelium, og så spør, kan dere tenke dere å tro på dette evangeliet? Det man gjør er at man lever i troen på den oppstandende Kristus. Og alt det som skjedde, alt det som utvikler seg, det blir fullt følt sammen, først og fremst, blant forskjellige mennesker som forteller om det. Og så oppstår etter hvert en muntlig tradisjon, som lever ved siden av denne skriftlige tradisjonen som vi nå blir en del av. Og jeg nå bruker tradisjonsbegrepet på den måten, så er det også nettopp noe av grunnlaget for å forstå det som i en katolsk sammenheng er forholdet mellom skrift og tradisjon. Det er der det starter. Og vi ser det også, nå har jeg jobbet mye med det gamle testamentet, men også der må man liksom gi opp denne tanken om at det finnes én forfatter bak de forskjellige bøkene. Fordi hele kluet er at i antikk skriving så er det fellesskapet som eier en bok. Og fellesskapet kan godt også kommentere en bok. Akkurat Lukas evangeliet blir nok til på en litt mer samlet, skrevet av med en person som bestemmer. Men det er veldig mange ting som tas med inn i denne fortellingen, som vi etter hvert ser. Og de som har jobbet med å se på de forskjellige evangeliene, dere vet jo at det er fire av dem. Og alle fire er jo heldigvis ikke like. Og de er ulike på litt forskjellige måter. Det er forskjellige mennesker som skriver med forskjellige typer vokabular, forskjellig stil. De er opptatt av litt forskjellige ting, så de tar med litt herfra og litt derfra, og skaper det evangeliet de vil presentere. Og det er det også Lukas sier her. Jeg har bestemt meg for å gå nøye gjennom alt fra begynnelsen av og skrive det ned for deg i sammenheng, ærede Theofilus, for at du skal vite. Akkurat fire evangelier er det som ble tallet. Det klarte selvsagt ikke de gamle kirkefedre å la bli stående uten å kommentere. Den gode Irenaeus av Lyon, som dere har på arket deres, han skriver om hvorfor det måtte bli fire. Og da kan vi jo tenke at dette er som mye annen god teologi, det ble til i etterkant. Som en god forklaring på ting vi egentlig ikke kan forklare. Og her har vi Irenaeus som da sier at evangeliene kan ikke være flere i nummer eller færre enn de er. For det er fire retninger i den verden vi lever i, og fire hovedvinder. Og kirken er spredt over hele verden, og søylen og fundamentet for kirken er evangeliet og livets ånd. Så den har helt passende fire søyler. Akkurat disse fire, og hvorfor det blir fire, det vet vi selvsagt ikke veldig mye om, men vår Herre har sikkert en finger med i spillet, det må vi tro. Men de fire er også veldig viktige og gode å ha med seg nettopp for å få disse ulike perspektivene. Og noe av det som er spennende når man leser de forskjellige evangelietekstene, er nettopp å oppdage at det jeg leser i dette evangeliet er beskrevet i ett eller to, eller enda, og det er sjelden, fire, eller de tre andre evangeliene. Og så er det morsomt å se hvordan skriver de forskjellig om dette. Og det er der vi begynner å stige inn og får en slags forståelse av hvorfor disse evangelistene er spesielle, og hva er særpreget ved dem. Og når vi nå leser Lukas evangeliet i dette kirkeåret, så er jo det en liten gave til å prøve å forstå hvordan dette skjedde fra Lukas ståsted. Og han, vet vi ingenting om, har vært øyenvitne, men han samler øyenvitne. Og som grovt sett, uten at vi skal gå veldig mye inn i det, så bygger Lukas evangeliet kan vi på en måte dele i tre når det gjelder kilder hvor det kommer fra. Det ene er at han bruker Markus evangeliet. Det er det eldste, sannsynligvis, av evangeliene. Sannsynligvis på grunn av å se på 70-tallet etter Kristus, altså etter Kristi fødsel. Så vi er sånn cirka bortimot 40 år etter Jesu død. Og så bruker han en kilde han har felles med Matteus.
Den går ofte under Q-kilden, men det ikke så farlig hva den heter. Og den tredje store gruppen stoff som spesielt for Lukas. Og det Lukas sannsynligvis har brukt da, i tillegg til disse to andre kildene sitt eget stoff, det muntlige tradisjoner, historier og ordspråk som ble overlevert, og som på en eller annen måte kom til han. Det kunne være skriftlige samlinger, særlig kanskje av disse mirakelfortellingene, lignelser, ordspråk og så videre. Og så det noen evangelier som da går forut for de vi kjenner, som vi egentlig ikke vet veldig mye om, men det tar tid å lage et evangelium. Så denne tanken at noen fulgte med på hva Jesus sa, og så skrev de ned, og så skrev de litt forskjellig fordi de fulgte ikke godt nok med, den tror jeg vi skal legge bort. Dette fortellingen om en bok som blir til, fordi det lever en tradisjon. Og de som lever med denne tradisjonen, bruker disse tekstene. Nå det mest spennende vi ser i det vi liksom åpner Lukas evangeliet, og før vi kommer til juleevangeliet, for det vet jo de fleste av dere at befinner seg i den boken, det tekstene i første kapittel. Og nå ser det ut som, nå skal det jo sies at kapittelindelingen kom til litt senere da, men det første kapittelet skrækelig langt. Det sånn bortimot 70-80 vers, og det ikke vanlig i et kapittel. Men det som står der, veldig mange tekster som ble brukt liturgisk. Veldig mange av tekstene som vi finner i det gamle, i Nytestamentet, i evangeliene, tekster som på en eller annen måte enten blitt brukt liturgisk og lest, men kanskje viktigere, sunget eller brukt som liturgiske tekster. Og de vi kjenner igjen fra første kapittel jo sånne ting som Simons lovsang, Zakarias lovsang, Marias lovsang, og også noen andre uttrykk som blir brukt noen steder i litt forskjellige deler av liturgien vår. For det som også skjer i det øyeblikket vi leste med Papias, at han hørte disse første disiplene, det vi synes å kunne se ganske tydelig i evangeliene, men også i noen av brevene, at det levde en forventning i den første tiden etter Jesu døde oppstandelse, at han skulle komme snarlig tilbake. Og denne veldig forventningen om en snarlig gjenkomst kan nok ha vært et av bidragene på at man ikke følte noe særlig behov for å begynne å skriftliggjøre tradisjon. Fordi man nettopp ventet mer på Jesus enn å få en ferdig bok. Og så tok det litt lengre tid, og enda litt lengre tid, og så begynte denne tradisjonen å leve med forventningen om at Jesus nok en gang kommer tilbake. I mellomtiden må vi faktisk bygge en kirke her der. Og det denne kirken som da samler, og som fellesskapet av disse forskjellige, disse Herrens apostler, og de ulike personene som da til sammen bidrar slik at vi får et evangelium. Det vi ellers kan si om Lukas at jeg sa at Lukas var den lengste. En veldig viktig ramme for hele Lukas evangeliet tanken om at Lukas skal fortelle historien om frelsen. Han skal ikke bare fortelle historien om Jesus, han skal fortelle den større historien. Og Lukas bretter ut mye mer enn de andre. Kan man kanskje si at Johannes evangeliet starter med skapelsen, men der også Lukas. I alle fall så har han klart å få med seg Adam inn i evangeliet sitt, og han nok også en person som i motsetning til flere av de andre tre evangelistene, en ganske skolert person. Vi vet ikke om yrket noen har sagt at Lukas lege og litt forskjellig, for han kan så mange medisinske uttrykk, men det mulig at også noen av dere som ikke leger her kan en del medisinske uttrykk. Det vi vet at han ganske, han opplyst, og han kjenner til ulike deler av den romerske og den hellenistiske kulturen som de da lever i, og også tilstrekkelig til de jødiske, men han henvender seg ut mot et ganske bredt publikum. Han ikke yndlingsforfatteren for de som blir nødt til å lese ham på gresk. Han sannsynligvis den verste av de alle når det gjelder å lage greske konstruksjoner. Johannes evangeliet, som vi tar for å være sånn lettere høytflyvende, det et ganske greit evangelium å lese. Ikke så greit å forstå. Men Lukas evangeliet, da skal du først jobbe litt for å komme på innsiden av selve teksten. Så han liksom en som virker litt sånn elevert i måten å være på. Det vi ellers ser om Lukas at han opptatt av å tegne både fortiden som var, altså type profetene, og han har jo også Jesu etterliste som går helt tilbake til Adam. Han opptatt av å sette
hele frelseshendelsen inn i en ganske stor verdenssammenheng. Det i hvert fall den kjente romerske verden. Han også opptatt av å ikke bare fortelle fortellingen om Jesus til Jesus dør og oppstår, men han fortsetter jo. Det interessante med Lukas at det går en linje fra evangeliet og godt inn i apostelens gjerninger, som jo også Lukas sitt verk, for å fortelle om hvordan det så gikk, med en tanke om også å fortelle at Jesus skal samle denne kirken og gjøre den til sin i de himmelske riket. Et annet trekk ved Lukas at Lukas mer opptatt enn flere av de andre av hvem Jesus kristologien i selve evangeliet. En ting som for eksempel interessant at Markus, han ikke spesielt opptatt av å fortelle at Jesus var Gud. Det sank nok inn etter hvert. Men Lukas opptatt av å betone det punktet på en mye sterkere måte. Så skriver han da også til dere, Guds venner, Teofilus. Et annet forhold som vi kan si før vi går i gang med resten av utover i Lukas evangeliet, at den hellige ånd spiller en ganske sentral rolle i Lukas evangeliet, og ikke minst utover i apostlenes gjerninger. En ting som jeg har selv, og dette ikke så veldig mange som har skrevet om, men dere kan se hva dere tenker hvis dere leser hele Lukas evangeliet samlet igjennom. Det burde ikke ta dere noe særlig mer enn 40 minutter. Det ikke noe spesielt lang bok. Og det kan være godt å gjøre, fordi da får man inntrykket. Det kan man godt koste på seg. Det at mer enn noen av de andre evangeliene, så Lukas opptatt av relasjoner. Så hvordan agerer mennesker med hverandre? Hvordan agerer Gud med mennesker? Og han forteller ikke bare sannheter, han forteller ikke bare historier for at noen skal lære noe, men han går inn og etablerer relasjoner på en måte som ganske annerledes enn det vi ellers vant til. Og så sa jeg også innledningsvis at Lukas lenger enn flere av de andre evangeliene. Det lengste evangeliet vi har. Selv om det flere kapitler i Matteus, så Lukas evangeliet lenger. Og det sier oss også noe om at han ganske mye mer opptatt av en god del detaljer. Hvis dere leser noen av de prekentekstene som kommer, så finner dere parallellteksten i enten Markus eller Matteus, så vil dere finne at Lukas normalt sett lenger. Og på noen steder så han mer opptatt av hvilke mennesker var der. Hvordan agerer de sammen på et eller annet vis? Og hvordan smelter de sammen? Hvis dere blar om, så vil dere se at vi kommer til noen tekster. I det første kapitlet, nå skal vi snart inn i juleevangeliet. I det første kapitlet så fødes jo Johannes døpere. Og det en fortelling som Lukas ganske opptatt av og fortalt ganske mange detaljer i. Han forteller da om presten Zakaria. Og Zakaria blir dere jo da vært kjent med, og dere vet det sannsynlig fra før, for dere har lest litt av historien fra før, det far til Johannes. Og Zakaria, når denne engelen plutselig står der, for Zakaria jo prest. Og en prest på denne tiden har viktige oppgaver knyttet til offring. Men det både ved det store alteret som står utenfor selve tempelet, og så skal noen prester av og til inn i selve huset. Og da det særlig det å etablere skuedrøene som skal settes på riktig sted, det røkelsen som skal tennes ved røkelsesalteret. Alt dette gjør Zakaria, men han inne i tempelet, og da står det plutselig en engel der. Vi blir kjent med denne engelen ganske bra i løpet av alle disse versene i kapittel 1, og han heter Gabriel. Gabriel, Guds mann, eller Guds stridsmann. Og Gabriel snakker da med Zakaria, og Zakaria og Elisabeth uten barn. Og så skjønner dere hva som skjer, for det som pleier å skje med folk i Bibelen som uten barn og som blir opptatt, de får barn. Det en sånn noe vanlig sjanger, slik også her. Så det overrasker oss ikke. Det vi skal ta med oss i akkurat denne fortellingen denne litt spesielle møte med det hellige, hvor det første uttrykket som kommer fra engelen frykt ikke.
Og det det skulle man tro, ok, litt oppfinnsom engel som skal si ifra at nå må dere ikke frykte, og så blir man jo livredd fordi man ser en engel. Det et eller annet mismatch der, men det klart at selve uttrykket frykt ikke en del av sjangeren. Man skriver når man skriver om det at noen møter det guddommelige, da må man få sagt ifra, nå må dere slappe av, frykt ikke. Og Lukas ganske flink utover til å fortelle om når disse hellige øyeblikkene skjer. Og jeg tror det kan være litt sånn fascinerende når man hører det også i kirken og tenker på hvordan må det der ha blitt opplevd? Når disse litt sånn, det fryser på ryggen og gåsehuden kommer liksom, og du skjønner at du står der overfor det hellige, og så kommer Lukas og sier frykt ikke. Og så forteller engelen at han Gabriel, som står for Guds ansikt. Han sendt for å tale til deg og bringe deg dette gledesbudskapet. Jeg ikke helt sikker på om småbarnsforeldre vil være enige at det et gledesbud å få vite at når du en sånn 60-70 år, så skal du få barn. Men akkurat for fortellingens skyld, så dette helt ålreit å få vite at nå skal det fødes et barn, og han skal hette Johannes. Og Zakaria mister stemmen og får den etter hvert tilbake, men da skal vi ha kommet litt lenger ut i evangeliet, så nå må vi vente litt og se. For Zakaria kommer ut, og han kan ikke snakke. Han gir et tegn til dem, og så får han lov til å gå litt for seg selv. Og når dette budskapet gitt, så blir det gitt et budskap til Maria. Og det jo denne paralleliteten mellom Johannes og Jesus som lever i Lukas evangeliet. Og jeg tror at vi skal ta med oss, liksom som for å være litt orientert i samtiden, at sannsynligvis var det i tiden etter Jesus en fortsatt Johannes-skole og en fortsatt Jesus-skole blant disse troende jødene på litt i outskirts, altså litt i utkanten av jødedommen. Og kampen mellom de to retningene pågår ganske lenge. Men her forteller Lukas om hvordan Johannes blir født, og så hvordan Maria blir født. Jesus. Det veldig lite om Marias fødsel her, det skal jeg gjøre. Videre, vi får altså høre om Jesu fødsel, eller først Jesu tilblivelse. Igjen da, så møter engelen en person, og Lukas engstelig for at her skal man bli redd, så han tar da fortsatt med det samme, frykt ikke Maria, du har funnet nåde hos Gud. Og denne nåden til Maria her, og det blir enda sterkere når vi kommer til Marias lovsang, er jo utgangspunkt for mye av mariologien. En ting er at Maria er den som føder Jesus, og alt det som ligger rundt det å være mor, men det er også omtalen av Maria, både her og i teksten hvor Marias egen lovsang kommer, at det blir tydeliggjort. Og da skal altså hun føde en sønn og gi ham navnet Jesus. Og så møtes etter hvert Maria og Elisabeth, det kjenner dere til, det skjer her i åpningen av Lukas evangeliet. Og så kommer selve Marias lovsang, som jo da også en liturgisk tekst. Min sjel opphøyer Herren i denne utgaven. Den vil være litt annerledes oversatt og litt forskjellige. Og som da ender med at de to reiser fra hverandre, Johannes blir født, og så får Zakaria tilbake stemmen, og synger da Zakarias lovsang, som jo en liturgisk tekst som brukes den dag i dag. Og da har vi fått med oss to av disse nytestamentlige hymnene, altså Zakarias lovsang og Marias lovsang. Og så kommer fortellingen om når Jesus fødes. Og nå hadde jeg ikke tenkt å gjøre dette til et sånt juleselskap, så jeg skal ikke si veldig mye om selve den fødselen, for den får dere i de fleste juleprekener. Men det spennende å lese denne fortellingen uten å tenke på jul. For da dukker det noe spennende opp i denne lille fortellingen, nemlig. Detaljene i hvordan alt det som fortelles. Det alltid spennende å prøve å forstå juleevangeliet på en ny måte. Og om den nye måten sannsynligvis like feil som de gamle måtene vi har lest den på, så er det likevel nye innstegg. For eksempel så er det jo ingen herverk i den teksten i det hele tatt. Så man kan prøve å finne ut hvor kommer den ideen fra. Så vet dere jo for eksempel at i samme julefortelling så er det jo ikke tre hellige konger. De er hverken tre, de er ikke hellige og de er ikke konger. Sånne ting er alltid litt spennende å finne ut av. Men i denne teksten så hadde jeg lyst til å ta dere med til møte med mellom englene og hyrdene. Fordi
Og nå skal jeg fortelle en fortelling fra det gamle testamentet. En veldig viktig del av alt som hadde med Jerusalem å gjøre, var at det var det konkrete bostedet for Gud. Noen ganger, i noen tekster, så forteller man det som at Gud bor der. Andre ganger så er man litt mer i billedet i hjørnet og sier at Jerusalem er Guds tronstol. Han sitter på en måte i himmelen, og så har han bena på Jerusalem. Litt mer vanlig tror jeg det vil være å si at det har mye fellestrekk med tempelforståelse i de gamle fororienten generelt. At det finnes en veldig tydelig himmel der oppe, jord der nede, men et sted i tilværelsen så møtes himmel og jord, slik at jord, himmelen på en måte kommer ned på jord, og det utspiller seg i tempelet. Og det var viktig hele veien for religionsutøvelsen i det gamle Israel. Det var der man offret, det var der Gud var, det var der helligheten var. Og så de av dere som kjenner historien om hva som utspiller seg i det gamle testamentet, vil vite at på et eller annet tidspunkt så forsvinner Guds nærvær i Jerusalem. Det henger i hvert fall sammen med at Jerusalem blir ødelagt, okkupert, inntatt, tempelet brent. Da er det ikke så veldig mange steder å ha igjen hvor man skal ha Guds nærvær. Men måten man omtalte dette nærværet på, er at Guds herlighet hviler over stedet. Og denne herligheten blir så beskrevet i noen tekster, men det er særlig én tekst i Esekiel-boken. Akkurat i det øyeblikket når Jerusalem blir inntatt av babylonerne, så begynner en fortelling om at Herrens herlighet stiger opp fra dette tempelet, beveger seg østover, stopper borte i dalen, og så forsvinner. Ja, det er omtrent sånn, dere kan se for dere en sånn ordentlig science fiction-film omtrent. Liksom opp, bort, og så står den der og dirrer og hviler, og så forsvinner. Og så er noe av diskusjonspunktet i det gamle testamentet, har Herrens herlighet egentlig kommet tilbake? De bygde et nytt tempel. Litt sånn, ingen, og det heter seg jo fortellingen etter gråt når det blir innviet. Man skulle tro at det kanskje gråt fordi de hadde fått et nytt tempel i glede, men det var fordi det gamle var så mye finere. Dette var ikke helt sånn som det skulle være. Og så fortelles da fortellingen, så diskuterer man, og så begynner man å få sånne forskjellige retninger. For eksempel hele Qumran-samfunnet, dødansrullene, de er, der er det en forskjell, men langt inn i en fotnote, men det tåler dere. Det som der skjer er at diskusjonen om hvor er egentlig Guds nærvær, er viktig. Og så er det en ting, jeg vet ikke om dere er veldig opptatt av det, men kalenderet. Hvis dere skal finne noe ordentlig religiøst å krangle over, så skal dere starte med kalenderet. Det har vært liksom den store sjangeren for religionsuenighet lenger, og vi holder på fortsatt. Når feirer man påske i ortodoks eller katolsk tradisjon? Selvsagt kalender. Og det var også den store diskusjonen mellom det som var tempeljødedommen og det som var Qumran. Og man hadde egentlig en sånn veldig litt sånn konkret tanke om at når man feirer en fest i tempelet, så feires den samme festen i tempelet i himmelen. Det er bare om å gjøre at den feires samtidig. Og hvis du feirer festen på gæren dag, ja, da blir det ikke noe i himmelen, og da skjer det ikke noe, da er det ikke noe feil at du feirer den på jorden heller. Så denne type ting, det holdt man på med ganske lenge. Og en av diskusjonene handlet om, er Gud egentlig i tempelet? Hvor ble det av Herrens herlighet? Og så husker dere juleevangeliet. Det var noen gjetere der i nærheten som var ute på marken og holdt nattevakt over flokken sin. Med ett sto en Herrens engel foran dem, og Herrens herlighet lyste om dem, og de ble overveldet av redsel. Her holder det ikke med et frykt, ikke. For det som utspiller seg her, er nettopp disse gjeterne som er lengst ned på rangstigen, i utkanten av Betlehem, som er en helt bitteliten ingentingby. Og der står de. Plutselig så ser de det som har vært samtale i de siste 300 år. Der er Herrens herlighet. Og så får de beskjed om å finne dette lille barnet. Denne koblingen som der egentlig finner sted, som åpner opp mot et univers fra det gamle testamentet, som man ikke uten videre tenker at er det, det er det som utspiller seg når dette lille barnet kommer til verden.
Og denne fortellingen om hvordan Herrens herlighet kommer tilbake gjennom denne fortellingen og videre utover i Lukas evangeliet blir en ganske sentral ting. Og da er det ikke så underlig at rett etter dette utsagnet om at Herrens herlighet står der igjen, så kommer det vi kaller gloria, som jo synges i kirken. Det er ikke hver søndag, det skal jeg ikke si, for det har jeg klart å gjøre feil allerede. Men de søndagene hvor gloria skal være der, og i fastetid og sånne ting, så skal man klare å unngå det. Men hvis dere er overbærende, så tåler dere å synge det litt for ofte, men det er i hvert fall ære være Gud i det høyeste, og fred blant jorden, og så kommer da diskusjonspunktet, hvordan skal vi oversette resten, og det vil dere finne litt forskjellig i forskjellige tekster, blant mennesker som Gud har glede i, eller blant mennesker som har Guds velbehag, eller blant mennesker, ja, dere kan forlenge den listen. Og så går de inn i stallen, og, eller det som kanskje ikke er stallen, men som er det stedet hvor det er dyr, og finner dette barnet, og så fortsetter historien. Og her fortsetter historien med flere ting knyttet til Jesu barndom. Og det interessante er at det er få fortellinger om Jesu barndom i det nye testamentet. De er stort sett her. Vi får vite at Jesus blir født, vi får vite at Jesus får navn rundt omskjærelsen, han blir båret fram i tempelet, og de riktige offergaver blir offret, og vi får høre om Simeon, som der står som skikkelsen mellom det gamle og det nye testamentet, tar imot dette lille barnet, igjen det samme som hyrdene. Det er dette barnet som der i tempelet. Det er litt underlig at vi er i tempelet, for det er ikke evangeliet spesielt opptatt av å være så langt inn i tempelet. Det er gjerne i omkretsen rundt tempelet. Men her står Simon, tar imot dette lille barnet, og skjønner at nå går vi over i en ny tid. Og det er det også Lukas evangeliet er opptatt av å fortelle. Denne overgangen, dette spesielle som finner sted. Her er keisere og landshøvdinger og ellers de som er rundt. Og så plutselig så er vi nede i dette lille barnet, som da er overgangen frem mot det nye som skal komme. Og så er Simon klar til å reise, så får vi Simons lovsang. Herre, nå lar du din tjener fare herfra i fred, slik som du har lovet, for mine øyne har sett din frelse. Og så undrer foreldrene seg litt over hva som skjer. Det får de mange gode muligheter til senere også. For Jesus som er helt fascinerende, jeg vet ikke, det er flere av dere som har barn og som har skjønt liksom, hva gjør man når barna ikke er der de skal være. Opplevelsen av å miste noen på kjøpesenteret, liksom. Det er jo en svak utgave av det som kommer, og hvis vi leser den litt sånn nøye og skjønner at han faktisk går bort i 3 dager, så må det være en relativt skjellsettende opplevelse, skal vi si det sånn. Og så tenker vi, ja, det var Jesus, han måtte være i sitt fars hus, liksom. Men det er virkelig opplevelsen av tap som ligger i den opplevelsen som egentlig fører frem til når Jesus sitter der. Det er en liten setning som Lukas evangeliet har med, og som ingen av de andre har med. Og den er verdt en preke, den skal jeg preke over en gang jeg har god tid, men ikke akkurat i kveld, men jeg skal nevne setningen for dere, så kan dere selv tenke på den. For helt i slutten av denne fortellingen, i kapittel 2, så står det, eller først står det at så ble han med hjem til Nasaret og var lydig mot dem. Hvilket vel må innebære at han kanskje ikke hadde vært lydig før. Men de av dere som har lyst til å liksom holde veldig tydelig på at Jesus bare var snill, kan jo prøve å finne ut av hvordan dere skal håndtere det verset. Men hans mor tok vare på alt dette i sitt hjerte. Marias hjerte. Jeg kan ikke dy meg for å si at i hele det gamle testamentet, og godt inn i det nye testamentet, så tenker og husker man med hjertet. Det som er her oppe, det har man enda ikke noe særlig sånn veldig sterkt forhold til. Man tenker ikke med hodet, man tenker med hjertet. Og vi kan da tenke, å, så fantastisk godt det var. De tenkte kjærlig, og de tenkte med følelsen og alle sånne ting. Følelsen lå ikke i hjertet, det lå et helt annet sted, litt lenger i magen. Så det som egentlig er greia her, er at hjertet er det stedet man tenker med. Så Maria tok vare på dette i sitt minne, eller i sitt hjerte. Det er der man tenker. Men så kommer skjebnen. Og Jesus gikk i frem i alder og visdom, og var til glede for Gud og mennesker. Tenk dere denne Jesus som vi ofte liksom ser for oss, jeg vet hvordan, det er mulig at dere har et veldig mye bedre Jesusbilde enn det både jeg og en del andre har, men
men Jesus som den strenge, eller den lærde, eller den som på en eller annen måte vil at ting skal være i orden, og som kjefter på noen, og som driver ut folk fra tempel og sånne ting, han har bare til glede. Tenk deg et menneske som virkelig vokser frem, og som hele tiden fremstår som et menneske som det godt å være i nærheten av, som vil det gode, og som også virker det gode. Det er en setning som dere skal lese mange ganger, og ta godt tak i hva som ligger der. Nå må vi bla litt i teksten deres også, så jeg vet hva som jeg har tatt med de forskjellige. Vi skal et stykke ut. I kapittel 7 så skal vi begynne å se litt på et lite vers. Men i kapittel 3 så er det Johannes døperen som står frem. Jeg har ikke tenkt å bruke veldig mye mer tid med den, men det interessante med den er at her er det en sitat fra Jesaja 40. Det er det eneste tekststedet fra det gamle testamentet som finnes i alle fire evangeliene. En røst roper i ødemarken, rydd Herrens vei, gjør hans stier rette. Hver dal skal fylles, hvert fjell, hver haug skal senkes, de krokete veier skal bli rette, de steinete stier jevne. Det fascinerende er at denne teksten, når den er skrevet i Johannes, profeten Jesaja, kapittel 40, så er det teksten om, som beskriver på en måte innledningen til at Gud selv kommer. Gud selv stiger på denne veien og blir igjen en del av folkets nærvær og virkelighet. Og så gjentas denne fortellingen i det Nye Testamentet, og det er selvsagt ingen bombe for dere hvem som så kommer rett etterpå. Det er Jesus. Og dette er med på å liksom tegne denne litt dype bakgrunnen fra det gamle testamentet, som ligger i det at Jesus tegnes og fremstår ikke i noen av bildene som er kjent fra det gamle testamentet. Han er ikke profet, han er ikke en Guds mann, han er egentlig heller ikke Messias, slik man forestilte han, men han er Gud. Og så går vi gjennom Jesu dåp, og så får vi høre litt om Jesu ettertavle. Det er klart, Jesu ettertavle er jo en litt interessant størrelse, for den må jo starte med for å koble ham tilbake liksom fars anonym, så må man gjennom et ganske komplisert ledd. Det leddet heter Josef. For Josef var jo ikke far til Jesus, men han ble holdt for å være sønn av Josef, som var sønn av Eli, og så kommer vi oss tilbake, helt tilbake til Adam. En av de tekstene som leses en av våre søndager, er jo, og da har vi kommet ut i fastetiden, det er når Jesus blir fristet. Det er en av liksom oppstarten etter Jesu dåp, så er det denne fristelsen som han, hvor han da på en måte blir prøvet for å komme seg videre. Den skal ikke jeg snakke om nå, men den kan dere da ta med dere når vi kommer til den første søndag i fastetiden, der dukker den opp. Besøker Jesus sin fødeby, Nazaret. Det er fascinerende at Nazaret, som er Jesu opprinnelsesby, den spiller en veldig tilbaketrukket rolle i hele det Nye Testamentet, også hos Lukas. Jesu by, Jesu hjemsted, er Kapernaum. Det er byen hvor han har sitt sted, vender ofte tilbake, og også stedet hvor Peter har et spesielt forhold til. Der bor Peter svigerbor. Og når svigermoren bor det, så bor sannsynligvis han også der. Slik er det med forholdet den gangen. Så han forlater Nazaret og dukker opp i Kapernaum. Vi skal ikke se så veldig mye på Kapernaum denne gangen, vi skal tilbake til Kapernaum etterpå. Men så starter Lukas å fortelle, etter alt dette, hvor alt er liksom satt i kontekst, så finner Lukas ut at nå må jeg fortelle om hvordan det skjedde at Jesus begynte å bli offentlig kjent. Han har vært gjennom dåpen, han har snakket med Johannes døperen, han har vært ute i fristelsen, han har vært i disse to byene sine, Nazaret og Kapernaum, og så dukker han da opp ved Genesaret sjøen og kaller disiplene. Det er søndagens teksten vår, så den har dere sikkert et godt forhold til. Veldig present i minnet og har tenkt igjennom hva som egentlig ligger i den teksten og så videre, men der kalles jo Peter i forbindelse med denne fiskefangsten som finner sted, og blir menneskefisker. Og Peters reaksjon på det han da, som også er en sånn gåsehudopplevelse, ikke sant? Her er den gamle fisker, som vet virkelig hvordan, når du skal få fisk. Og i gryningen så kommer det en person som han ikke kjenner, og forteller at
Nå som lyset har kommet, skal du dra ut på havet, og så skal du fiske fisk. Hvilket enhver fisker vet at en veldig dårlig idé. Du får ikke fisk da. Og så gjør han det, og så blir det så enorme mengder av denne fisken. Igjen en sånn gåsehudopplevelse. Og det Peters reaksjon som interessant. For Peter reagerer med å falle ned for Jesu føtter og sier, gå fra meg her, for jeg en syndig mann. Med det så føyer Peter seg inn i rekken av veldig mange menn og kvinner opp gjennom det gamle testamentet som har reagert på samme måte. Det vil si det stort sett mennene som syndige. Kvinnene finner andre måter å unnskylde seg på, og det sikkert mer viktig at det mer menn som syndige også. Men både Jesaja, Jeremia og Moses, alle har denne samme reaksjonen. Meg kan du ikke bruke, for det noe galt med meg. Enten jeg for ung eller for syndig eller et eller annet. Og disse disiplene som så hentes opp og blir til følgere til Jesus, og som etter hvert da blir hetende disipler, apostler, disipler, de som går med, apostler, de som sendes ut, det er slik Jesus bygger kirke. Og flere av fortellingene som så følger, de kan jeg liksom ikke si veldig mye om alle sammen, mange av dem handler om brudd. Og denne forventningen om hvem som kan være god nok til å kunne, være i Jesu følge. Og så er det interessant akkurat det som han da sier om, til Jesus. For Jesus sier til Simon, igjen er det ikke overraskende, gjett hva han sier, vær ikke redd. Fra nå av skal du fiske mennesker, og så rodde de båten i land for å forlot alt og fulgte ham. Og så får vi ganske mange møter med Jesus. Det som utspiller seg er igjen disse menneskemøtene. Han møter den spedalske mannen, han møter den lamme mannen. Og vi tenker sånn, ja, ja, Jesus ordnet opp i sykdommen. Men det Jesus gjorde var å møte mennesker. Han møtte den mannen og helbredet ham. Han møtte den andre mannen og helbredet ham. Det er ikke sånn generelt, Jesus møtte en del mennesker, og så ordnet han opp i sykdommene. Det er konkrete menneskemøter som det fortelles om. Og så får jo da Jesus nødvendig nok da problemer med de som er religiøst elite på denne tiden. Og det er egentlig to ting som henger sammen. Det ene er et veldig strikt regime over hvem som skal få lov til å være sammen med vennene. Og det koker særlig ned til hvem skal få lov til å spise med vennene. Forenhetsregler er jo sterkt ute og går her, og man har vel da en slags tanke om at hvis du er i nærheten av noen som er urene, så blir du urene. Og man hadde gode regler for også å holde orden på når er jeg ren og når er jeg ikke ren. Og renhet her er et konsept som jeg ikke tror vi helt klarer liksom å helt henge med i, for vi tar det veldig ofte til å bli synd, og det er det ikke. Dette er renhet utifra rett og slett yttre fysiske forhold. Og renhetsforskriftene var ganske sterkt gjeldende, og vi har mye interessante funn fra arkeologi som forteller oss at en av de mest religiøse tidene i hele det gamle Israel var tiden rundt Jesus. Og religiøst på den måten at man da finner at man for eksempel tidligere spiste man på tallerkener av leire. Det hadde man sluttet med på Jesu tid, de mest religiøse. Fordi i leiren var det sprekker, og der kunne noe av maten sette seg fast, og da kunne du risikere å blande melk og kjøtt. Det gjør man selvsagt ikke. En annen oppblomstring som fantes på samme tid, var at det ble veldig mange flere sånne badekar, mikvebad, som man gikk ned i for å rense seg, enn det hadde vært tidligere. Vi finner også at billedforbudet, når man er i det mest religiøse området, så passer man på å ikke lage bilder. På Jesu tid fantes det veldig mange oljelamper som tidligere var dekorert, og som senere er dekorert. På Jesu tid hadde ikke bilder. En del sånne type ting forteller oss om en samtid, hvor dette med religion, og ikke minst da renhetstenkningen, spilte en veldig stor rolle. Den av evangelistene som er aller mest opptatt av det, og som nærmest er litt sånn ironisk forhold til det, det er Markus. Så dere leser Markus-evangeliet, så får dere alle fortellingene om Jesus som tar et oppgjør med dette. Men det gjør han også i Lukas-evangeliet,
men litt mer tilbaketrukket. Og det gjør han da i fortellingen når Jesus kaller Levi en toller. Og så etter at han kald, så holder Levi et stort selskap for ham hjemme hos seg, og en del tollere og andre var sammen med dem. Fariseerne og de skriftlærde blant dem murret og sa til disiplene, hvorfor spiser dere og drikker dere sammen med tollere og syndere? Men Jesus svarte dem, det er ikke de friske som trenger lege, men de syke. Jeg er ikke kommet for å kalle rettferdige, men syndere til omvendelse. Og så kommer det stadig flere tekster nedover som tar for seg dette forholdet, og også oppgjøre med at det er ikke den ytre fromheten, ytre renheten som spiller en rolle, det er det som skjer inni mennesket, og som skjer i relasjonen mellom menneske og menneske, og menneske og Gud. Rett etterpå så får vi høre at Jesus er herre over sabbaten, og så kaller han alle de 12, og er kommet litt ferdig med det, før vi lar om og er i kapittel 6. I kapittel 6 så skal jeg heller ikke bruke så veldig mye tid på flere av tekstene, men det er interessant at vi har saligprisningene også her. Ikke overraskende for dere nå, i en annen utgave enn den vi har i Matteus evangeliet. Også et annet publikum, for i Lukas evangeliet taler han til disiplene og sier dere, mens i Matteus evangeliet er det de. Vi får høre om Jesu veldig tydelige tale om å elske sine fiender. Det er også, her er vi midt inne i noe av det som kommer til å være tekstene fremover i de ukene som nå kommer. Saligprisningen er neste søndag, og så er det elsk deres fiender på søndagen deretter. Og så det interessante uttrykket som flere av oss skal reflektere litt over, hvem av dem er vi? Kan en blind lede en blind? Hvem er blind og hvem er blind? Det kan være liksom tema for den søndagen å sitte og reflektere over. Og så kommer en tekst som jeg synes er litt fascinerende, fordi den er så til de grader midt inne i vår liturgi. Og det er offiseren i Kapernaum. Og dere husker nå at Jesus, det er der Jesus bor. Det er liksom hjemme. Og så kommer han ned til synagogen, skal på vei til synagogen i Kapernaum. Og der treffer han da følgeren med en gjeng offiserer. Og denne offiseren er den som står bak byggingen av synagogen i Kapernaum. Står en gammel synagoge i Kapernaum den dag i dag? Sannsynligvis er ikke det den synagogen som var på Jesu tid, men den står sannsynligvis på akkurat samme sted, med samme grunnmur. Det har også vært utgravinger, alltid morsomt å følge med på sånne små ting. Der sender offiseren sitt følge i møte med Jesus, og det budet de skal ta med seg, og her kjenner dere igjen noe etter hvert som vi leser. Den tror jeg står hos dere også, helt øverst, offiseren i Kapernaum. Men da han ikke var langt fra huset, sendte offiseren noen venner til ham med bud. Herre, gjør deg ikke mer i bry. Jeg er ikke verdig til at du kommer inn under mitt tak. Derfor våget jeg heller ikke selv å komme til deg. Men si bare et ord, så vil tjenestegutten min bli helbredet. Dette uttrykket er enda kortere i Matteus evangeliet. Men dette er fortellingen om den ene ordet vi sier rett før alt det hellige har funnet sted i den hellige eukaristi, og vår egen reaksjon nærmest som Peter. Hvordan i all verden skal jeg kunne møte dette? Er å låne ordene til offiseren i Kapernaum, som ikke var jøde, og som selv trakk seg tilbake fordi han mente han ikke var verdig. Hver gang vi får en tanke om å få lyst til å mene det er verdig til å gå fram, til å motta det hele sakrament, så husk på den teksten. Herre, jeg er ikke verdig til at du går inn under mitt tak, men si bare et ord, så blir min sjel helbredet. Det er hentet herfra, og det er konteksten her som bør klinge veldig hver gang. For det første så er det helt umulig det han tror på. Han tror nemlig at denne døende personen i sitt hus skal bli frisk. Er det på samme høyde som vi kan tro at Jesus faktisk kommer nærværende i nattverden? Men så sier han også, men på ditt ord, si bare et ord, så blir min sjel helbredet. Og det er dette Guds ordet som kommer til oss også i den hellige eukaristi. Og det er Lukas også en av de som er bærer av. Nedover i samme kapittel så møter vi egentlig Jesus i møte med en rekke kvinner.
Og jeg synes det, hvis dere tar med dere liksom bakteppet, når Jesus, når Lukas skriver, Jesus skriver fint lite, men Lukas skriver, så er liksom bakteppet et samfunn som ikke har laget veldig mange åpne steder for kvinner. Det finnes egne renhetsforskrifter for kvinner, det finnes ganske mange begrensninger for hva de kan gjøre og de ikke kan gjøre. Alle disse tingene blir utfordret, og særlig når vi nå er inne i kapittel 7, som også da kommer før vi rekker å starte på fastetiden. Det kommer rett etter fastetiden. Når jeg er ferdig med påske, så kan dere begynne å lese om kvinnene og Jesus. Og da skal dere huske på at det er det det handler om i det kapitlet. For det er fortellingen om Jesus som oppvekker enken sønn i Nain. Altså kvinnen uten sikkerhetsnett, i svært moden alder, blir hjulpet av Jesus. Og etter at vi er ferdig med at Johannes har samtalen mellom Jesus disipler, Jesus og Johannes disipler, så kommer vi i kapittel 7, vers 36, og det står på arket deres, om kvinnen som får sine synder tilgitt. Og det er en fortelling som... Det finnes noen fortellinger i Bibelen hvor vi blir nærmest pinlig berørt. En av de tydeligste tekstene på den måten fra gammelt av er fortellingen, dere husker jo fortellingen om David som sender Urias ut i krigen for å klare å få hans kone. Og så står det litt sånn lakonisk på et sted at dette synes ikke profeten Nathan noe særlig om. Og så kommer det en fortelling der i Samuelsbøkene hvor Nathan kommer til David, og så forteller han fortellingen om den rike mannen som kommer til den fattige bonden, og som tar det kjeet som han virkelig elsket over alt på jord, og slakter det for å få sitte til føde for sine menn. Og David blir rasende. Den mannen skal få sin straff. Og så kommer det et enkle liksom, virkemiddel. Du er mannen. Det er noe lignende som utspiller seg når vi plutselig står inne i denne scenen hvor en av fariseerne har innbudt til bords. Og så inn i denne helt spesielle festkledde salen så stiger en kvinne. Og alt som er av negativ tenkning rundt henne, hun er kvinne, hun er sannsynligvis uren, hun har gjort masse seksuelle synder, hun kan liksom liste opp alt det som er. Og så setter hun seg ved Jesu føtter. Og så kommer denne pinlige utvekslingen mellom denne fariseeren og Jesus. Og det er sånn type tekst som aldri må leses fort. For vi må få lov til å føle med. Hva er det som egentlig utspiller seg her? Hva skjer når hun kommer inn? Hva tenker alle disse mennene da, som stort sett er der? Som sitter der med rene hender og alt sammen. Og så går blikket i retning av henne, med alt det de kan klare å liksom få til av negative følelser. Og så tenker de, var denne mannen en profet? Vil han vite hva slags kvinne det var som rører ved ham? Og at hun fører et syndfullt liv? Og så begynner samtalen. Simon, sa han til fariseeren, jeg har noe å si deg. Si det meste, svarte han. Og Jesus sa, to menn hadde gjeld hos en pengeutlåner. Den ene skyldte 500 denarer, den andre 50. Men da de ikke hadde noe å betale med, så etterga han dem begge gjelden. Hvem av dem ville da holde mest av ham? Simon svarte, den han etterga mest, tenker jeg. Du har rett, sa Jesus. Og så vendte han seg mot kvinnen og sa til Simon, ser du denne kvinnen? Da jeg kom inn i ditt hus, du ga meg ikke vann til føttene mine, men hun fuktet dem med tårer og tørket dem med håret sitt. Du ga meg ikke noe velkomstkyss, men helt fra jeg kom har hun ikke holdt på å kysse føttene mine. Du salvet ikke hodet mitt med olje, men hun smurte føttene mine med den fineste salve. Derfor sier jeg deg, hennes mange synder er tilgitt, og derfor har hun vist en så stor kjærlighet. Men den som får lite tilgitt, elsker lite. Og så sa han til kvinnen, syndene dine er tilgitt.
Og så begynner de selvsagt å lure på hvem Jesus er. Men dette er typisk for Lukas og møtene mellom mennesker. Han tar oss med inn. Han tar oss helt nær. Han lar oss kjenne på det pinlige. Og så lar han oss få den gåsehuden vi trenger når vi plutselig skjønner at ja, men det som skjer her er et hellig øyeblikk. Og så er det ikke overraskende at kapittel 8 starter med kvinner som fulgte Jesus. For de var det også da mange av. Vi skal la oss, og nå må jeg også begynne å tenke litt på tiden, tror jeg, bare sånn at jeg vet hva jeg holder på med. Jeg tror vi er nærmere at jeg snart skal slutte. Men det er to fortellinger som jeg har tenkt at jeg skal liksom ta dere med inn i, for vi kommer ikke lenger til cirka kapittel 15. Jeg tenker at vi får ta Jesu lidelse og død, får vi ta en annen gang, og vi har bedre tid. Men her er det også flere kvinner, og disiplene sendes ut to og to, og etterpå sendes de 70 ut to og to. Men jeg har lyst til å ta dere med til kapittel 10 og fortellingen om den barmhjertige samaritan. To små tekster som jeg skal bruke ca. 5 minutter på hver. Det ene er denne barmhjertige samaritan. Og det er nok typisk også Lukas på ville fortelle, for det er flere andre fortellinger som handler om folk i regnzonen som på en eller annen måte blir tatt inn i denne fortellingen rundt Lukas. Og den barmhjertige samaritan, der starter, ja, det er litt fascinerende da, jeg skal prøve ikke å lage denne fotnoten for langt. Den barmhjertige samaritan er jo en billedlig fortelling. Men det hindrer jo ikke tradisjonen av å finne ut hvor var det samaritanen plasserte den slotte, hvor ble samaritanen plassert? Og i gammel tradisjon så fantes det selvsagt i vertshus for den barmhjertige samaritanen, selv om han aldri har eksistert. Og denne barmhjertige samaritanen starter egentlig med et spørsmål som handler om hvem lar vi få lov til å være i vår nærmeste zone, og hvor setter vi grensen? For der spør nemlig i begynnelsen av fortellingen denne mannen, hvem er min neste? Hvem er min neste? Og så forteller Jesus fortellingen, og den kjenner dere ganske bra. Og ettersom vi har kommet igjennom fortellingen og får vite om både presten og levitten og så samaritaneren, så stiller Jesus spørsmålet. Og nå er perspektivet helt snudd. For han svarer ikke på spørsmålet, hvem er min neste? Han sier, hvem av disse tre synes du nå viste seg som en neste for han som ble overfalt? Hvem var hans neste? Og denne perspektivendringen er ganske typisk for Lukas. Han fjerner denne tanken om at vi må få satt grensen et eller annet sted. Et eller annet sted så må den gå. Og så er ikke lenger jeg subjektet, men den som blir den jeg skal forholde meg til, er den som stiller spørsmålet, hvem er det neste for han eller henne? Og det er nettopp et tegn på noe av det som man kan se i Lukas evangeliet, på hvordan grenser sprenges, og hvordan liksom, alle folk blir en del av Jesu krets, og man utvider den ganske betraktelig. Det er flere ting dere kan lese i de kapitlene som så følger, og ta min lille utfordring på at dere skal gjøre det i løpet av ca. 30 minutter, for da har dere lest evangeliet slik det henger sammen, og får også med dere en del koblinger som dere kanskje ellers ikke ville sett. Så ikke tenk så mye på at dere skal lese et bittelite kapittel eller vers av gangen og være veldig fram med å lese det, men les stort. Den siste teksten, nå skal jeg snart slutte, jeg har lyst til å ta med, for det er også spesielt for Lukas. Det er fortellingen som lenge bar overskriften «Den bortkomne sønnen». Nå har den heldigvis fått en bedre titel i den nye oversettelsen. Nå heter den «Sønnen som kom hjem». Og det er egentlig noe av det mest sentrale for Lukas, er disse møtene som fører til at menneskets liv blir forandret. Og det ligger også her, hvor denne sønnen, først for en mann hadde to sønner, og den yngste sier, far, gi meg den del av formuen som faller på meg. Egentlig det han sier, og som vi kanskje i vår kulturkrist ikke så tydelig oppfatter, er, far, jeg skulle ønske du var død,
gi meg penger sine. Det er det han sier. Og så sier faren, ja, greit. Og så drar han. Så er klart, når dere etterpå leser, så skjønner dere også at en sønn fra en familie, en jødisk familie, som handler som grisepasser, da har du liksom fått lagt alt det som er av mismatch og dårlige ting inn i fortellingen. Og så for da har vi liksom fått brukt alle virkemidlene som er på virkelig å få plassert ham på virkelig feil sted. Vi ville kanskje brukt andre ord, det hadde ikke blitt noe vakre, men det ligger i fortellingen. Og så kommer han etter hvert da hjem. Det som utspiller seg i den fortellingen, akkurat når han kommer hjem, det er da han enda var langt borte, fikk faren se ham, og han fikk inderlig medfølelse med ham. Denne inderlige medfølelsen som ligger her, er noe av det sterkeste ordet som kan brukes på gresk. Det er liksom ikke bare en beskrivelse, men det er de indre organer som vibrerer. Det er sånn, hvis du virkelig kroppslig sett føler en eller annen form for sterk emosjonell utladning, så er det det som utspiller seg her. Og kysser han. Og et velkomstkyss, tenk dere. Så nå prøver jeg å tenke tilbake på de andre fortellingene om Jesus i selskap, og Jesus som skal dele mat. Og denne fariseren som aldri hadde gitt ham noe velkomstkyss. Du kan jo ikke ta i et menneske som er urent. Her kommer han som ønsket deg død. Her kommer han som har vært grisepasser. Og så kommer han hjem i fyllete klær. Det første du gjør er å kysse ham. Da har du markert noe enormt sterkt akkurat i det møtet. Og så sier han, og så kommer bekjennelsen, far, jeg har syndet mot himmelen og mot deg, jeg fortjener ikke lenger å være din sønn. Dette har vi hørt flere ganger før. Peters bekjennelse ligner på akkurat den samme. Og så sier faren til tjenerne sine, skynd dere, finn fram de fineste klærne og ta dem på ham, gi ham ring på fingeren, og vet du hva ring på fingeren betyr? Du er min sønn som har autoritet over denne familien. Ringen er ganske viktig. Og sko på føttene, hent gjøkalven og slakt den, så vil vi spise og holde fest. For denne sønnen min var død, og er blitt levende, han har kommet bort, og er funnet igjen. Og så får vi da denne fortellingen som egentlig ikke slutter der. Men fortellingen om broren. Og det er igjen typisk for Lukas, som er opptatt av relasjonen mellom ulike kristne i den første kristne tid. Det handlet om kvinnen som fikk sin plass. Det handlet om andre syndere som fikk sin plass. Og nå er vi midt inne i fortellingen om hvordan de som ble hjemme, og de som kom til. Sannsynligvis ligger det overtoner her også av forholdet mellom hedninger og jøder. Men i denne fortellingen så er den eldste sønnen ute på markene, og da han gikk hjemover og nærmet seg gården, så hørte han spill og dans. Han ropte på en av karene og spurte hva som var på ferde. Din bror er kommet hjem, svarte han, og din far har slaktet gjøkalven fordi han har fått han tilbake i god behold. Da ble han sint og ville ikke bli. Men merk i fortellingen hvor like glad faren er i den sønnen. Og hente også han inn igjen til festen og gleden. Barnet mitt, du er alltid hos meg, og alt mitt er ditt. Men nå må vi holde fest og være glade, for denne broren din var død, er blitt levende, han var kommet bort og er funnet igjen. Med det utsagnet til deg, Theophilus, deg Guds venn, så tror jeg skal slutte for i kveld, og så får vi fortsette en annen.